Hei alle sammen. Appen min er i to del. Første del er ansvarlig og uansvarlig. Jeg er ansvarlig for alt jeg som flyktning og asylsøker har gjort på norske jord. Du har gjort dine oppgaver som du er ansvarlig for. Jeg vokste opp i sharia-loven og redsel. Da det var mitt ansvar å redde meg selv og frykte derfra. Du har vokst opp i demokrati og byråkrati. Jeg har lært de myndighetene i hjemlandet mitt ville og tillot at jeg skulle lære. Har du opplevd å lære av skolebøker som systematisk er begrenset ut fra en ideologi? Jeg har vokst opp med begrensninger i sosial kommunikasjon, forbud og regler for hvordan du har håret ditt, hvordan du kler deg, hvordan den sosiale omgangen mellom kjønnene er. Du har vokst opp i et liberalt demokrati, hvor myndighetene ikke bestemmer hvordan du kler deg, hvem du er sammen med. Jeg har vokst opp under et regelverk som ikke fungerer i praksis, uten anerkjennelse, uten innflytelsesrett. Du har rett til å kritisere når regelverket ikke fungerer bra nok. Jeg har vokst opp med forbud mot å si det jeg vil, å kritisere det jeg vil, å arrangere det jeg vil, å opprette grupper, ha aktivitet med hvem jeg vil. Å skrive det jeg vil. For jeg gjorde det, ville jeg bli en fyr som er mot Gud. Og forfølgelse, tortur, fengsling og dødsstraff ville bli min skjebne. Jeg skjønner, men man må respektere hverandres tro. Men innebærer det dødsstraff i grunnloven din når du bruker ytringsfriheten din? Jeg har mange venner og familiemedlemmer som har blitt torturert og drept på grunn av deres politiske aktivitet. Det finnes mange politiske fanger i fengsel. Har du politiske fanger i Norge? Jeg har deltatt i aktiviteter som kostet livet meg, mitt. Stress, forfølgelse, tortur, fengsling og henging i hemmelige fengseler er konsekvensen. Prisen, livet mitt. Har du noen fengsel hvor politiske aktivister blir satt inn og torturert? Jeg har vokst opp i et område uten utviklingspotensielle på grunn av den politiske oppfatningen fra det gamle og så mullahenes regime. Nesten alle små steder i Norge har moderne og gode muligheter som ikke finnes i mitt hjemlands byer. Du har vokst opp med dine muligheter. Jeg har vokst opp i et system som innebærer at du må fylle ut skjemaer når du ønsker å studere ved universitet. Er du aktivist? Kommer du fra en familie med politisk aktivitet? Hvis ja, da har du ikke lov å studere. Ellers får du mange forpliktelser. Du har gode universiteter som du kan studere ved, uavhengig av ditt politiske ståsted.
livssyn eller religion og bakgrunn. Jeg ble kastet ut fra universitet, rømte fra hjemlandet og ba om beskyttelse. Du studerer fortsatt og kan skrive rapporter om forskjellen. Jeg kom til Norge for å få beskyttelse, bli satt på mottaket. Du har blitt politiker, advokat, byråkrat og så videre. Jeg poster fortsatt på mottaket, uten muligheter, satt på vent for å kanskje bli trudd. Du leser min historie, vurderer den med norske øyne og tror ikke på meg. Jeg får avslag og blir knust. Og jeg tenker på hvordan jeg kunne bevise forskjellen mellom dine aktiviteter og mine. Du tror jeg kom til Norge av økonomiske grunner. Jeg forstår ikke den politiske holdningen din. Du jobber hardt for å fremme dine politiske interesser. Jeg engasjerer meg for å bli hørt sammen med mange andre. Bli kjent med norske aktivister. Du leser og skriver om mitt land, treffer og blir kjent med myndighetene i diktatoriet jeg flyktet fra. Jeg takker deg for ditt menneskelige hensyn og verdigheten din. Og du setter meg på trandom og sender meg ut med tvang og seier med din returavtale. Som flyktning og asylsøker, er jeg ikke lenger en person. Jeg er et saksnummer. Kjemper for å bli trudd, respektert. Du tror at jeg er ingen som Papillos. Men nei, jeg er et menneske fullt av energi, menneskelige hensyn og verdighet. Og den andre delen som jeg har lest og gjentatt, og jeg må lese og gjente igjen. Retur, retur, retur. Tusener på tusener er fanget inn og transportert ut. Masse deportert borte, forsvunnet, ingen vet hvor de er. Ingen holder regnskap med hvor det blir av dem, og hva som skjer med dem. Ingen holdes til ansvar. Frihet fra frykt. Vi har det til felles at vi er redde. Redselen blir litt mindre når vi gjør noe. Når vi går fra Oslo til Trondheim. Når vi har arbeid å gå til. Vi sover litt bedre når vi har arbeid å tenke på. Og har menighetsfylle dager. Vi får litt mer selvrespekt når vi møter respekt. Vi har det litt bedre når ikke nattsovnen forstyrrer klokka fem. Hvem henter de i natt? Rettskjelen blir litt mindre når vi er trygge. Hvem er alle, og hvem er enhver? Artikkel 1, menneskerettigheters erklaring. Alle mennesker er født frie og med samme menneskeverd og menneskerettigheter. De er utstyrt med fornuft og samvittighet og bør handle mot hverandre i brødskap og ånd. Artikkel 2. Enhver har krav på alle de rettigheter og friheter som er nevnt i denne erklaring. Uten forskjell av noen art, for eksempel på grunn av rase, farge, kjønn, språk, religion, politisk eller en annen oppfatning, nasjonal eller sosial opprinnelse, eiendom,
fødsel eller annen forhold. Hvem er alle mennesker? Og hvem er enhver? Vi er papirløse, det vil si vi har ikke papir på at vi er blant de alle og enhver som har samme menneskeverd og menneskerettigheter. Vi er mennesker med tapt menneskerettigheter. Vi er mennesker med tapt menneskeverd. Vi lider. Mennesker som er fylt med frykt og bekymring, og er satt til å vente på det de frykter, uten kjærlighet og uten respekt, lider. De brytes ned. Vi brytes ned. Mentalt, medisinsk, fysisk. Noen brytes også med moralsk. Hva er det som skaper de kriminelle iblant oss? Noe kan være mangelen på kjærlighet, mangelen på respekt, mangelen på muligheter. Hvem er det som skaper de kriminelle iblant oss? Noe kan være de som skulle sørge for at også vi fikk kjærlighet og respekt og muligheter nok til å kunne etablere et verdig liv. Vi ber om et papir. Vi ber om et papir. Et papir som forteller at her har jeg samme menneskeverd og menneskerettigheter som alle andre. Takk for meg.